Peppe! Neida. Jeg spiser nøtter. Du ser som jeg har kort hår, og at jeg har en liten neste av det. I could never. Men god morgen, klokka 13.42. Jeg og kjæresten min har vært oppe en god stund. Eller ikke en god stund, men en liten stund. Nå skal vi på butikken, kjøpe litt frokost, og så skal vi på jul i Vinterland. For de som ikke bor i Oslo, eller som ikke har hørt om det før, så er det på en måte et lite tivoli. Veldig, veldig lite tivoli. Det er vel bare én attraksjon, og det er sånn, eller én karusell, og det er sånn Paris-jul, eller hva faen det heter for noe. Og så er det en skøytebane, så er det masse boder. Og det er masse, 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 masse fine lys og sånn. Og jeg gleder meg til å vise dere til de som ikke har vært med på det før. Da har jeg fått laget meg frokost. Og er det noe jeg er veldig, veldig, veldig glad i, så er det fiskepudding med ketchup. Det er så rart å være tilbake på butikken da. For det første så er det jo stappfullt. Og vi måtte gå med munnbind, og det er bare sånn, jeg hater det her så ekstremt mye at vi er tilbake der vi var. Jeg blir så sliten av det. Jeg blir skikkelig, skikkelig sliten av det. Hva tenker dere? Jeg bare håper ikke liksom skolene stenger og ting som det. Jeg har også kjøpt meg ginger shot, fordi jeg skal prøve å være litt sunnere. Man skal egentlig ta helhet. Ok, denne var faktisk ikke så sterk. Men hva er greia med at kameraet mitt plutselig ikke takler og blir sånn blinkete med TV-en? Den TV-en er ikke blink, den står helt vanlig. Jeg må kjøpe meg ditt kamera, jeg orker faen ikke mer. Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Jeg glinser fordi jeg har akkurat tatt på serum. Den dagen her har vært veldig fin. Både jeg og kjæresten min ble veldig sliten av å være i Julevinterland. Det er veldig hyggelig, men på en lørdag på kvelden er det ikke så hyggelig. Det er veldig fint da. Jeg får veldig sånn juleinspirasjon. Så vi sov når vi kom tilbake, og så har vi egentlig bare sittet her og spist digg mat, sett på litt serier og spilt litt Nintendo, som er veldig hyggelig. Foreløpig går det egentlig ganske greit å vlogge, kjenner jeg. Men jeg kjenner at jeg drar ikke opp kamera så veldig ofte. Men det er liksom fordi at jeg ikke alltid føler for det. Og at jeg noen ganger bare vil være i nuet, og sånn er jeg bare. Håper dere har begynt å få litt julestemning. Jeg prøver å få det. Men det er sånn, jo eldre jeg blir, jo vanskeligere er det å få julestemning. Men sånn er det. Love you guys. Søv er godt når dere skal sove. Nuss og klem fra meg. God morgen! Klokka er nærmere 2, og jeg er egentlig ikke helt våken enda.
Jeg fikk ikke sove i går etter at vi så hadde natta og sånn, så satt vi og så på et program som heter Oppfinneren. Som var et veldig hyggelig program. Men jeg fikk ikke sove etter det, så det endte opp med at jeg gikk på stua, spiste spaghetti, og så siste episode av 90 Days the Other Way, og klokka ble 5:30 når jeg kom i seng. Så jeg har jo sovet min 8 timer nå, det har jeg. Men jeg er fortsatt veldig trøtt. Jeg har, eller vi har, ingen planer i dag. Han er nå sammen med noen kompiser og spiller noe sånn paddle... Jeg vet ikke helt hva det er han driver med, men... Så jeg er her alene i et par timer. Tenkte å jobbe litt, egentlig. Og så har han lagt en ostesmørbrød i ovnen til meg, sånn at jeg kan få meg litt frokost. Men jeg er aldri sulten når jeg står opp, egentlig. Når jeg akkurat har stått opp, så er jeg aldri sulten. Det er veldig rart. Så jeg må være våken en halvtime time først, og så kan jeg spise. Hvis jeg våkner tidlig. Hvis jeg våkner sent, egentlig sånn som nå, så pleier jeg å være sulten noen ganger, men... Ja, ingen bryr seg! Ok! Nå er jeg snart ferdig med vloggen. Jeg skulle jo egentlig ha 2., 3. og 4. desember i en video, men så ser jeg at videoen ble så lang. Så da tenker jeg at 2. og 3. passer til å være i en video. Så det blir publisering av det. Så blir det 4. og 5. og eventuelt 6. i neste video. Men jeg så at Ole Johannes hadde ringt, fordi Ole Johannes er jo i Oslo. Som dere så i stad, så var jo han med oss på Julie Vinterland, så det var veldig hyggelig. Men jeg skal ringe han opp igjen, for han drar i kveld, men vi skulle kanskje møtes i dag. Gay best friend, heter han. Hei, ja. Hei, ja. Sorry, jeg satt og jobba. Jeg hørte ikke at du ringte. Åja, nei, det går fint. Vil du møte oss etterpå? Ja, gjerne. Ja, men ja. Skal dere spise før dere drar tilbake? Ja, vi skal spise før vi drar tilbake, så vi kan sikkert spise sammen over det. Kan jeg være med, for eksempel? Ja, bare være med. Ja, men jeg skal bare redigere ferdig videoen, så jeg tror jeg er klar til å møte sånn, ja, etter en time i hvert fall, så kan jeg høre ja. Hvor dere er hen. Ja, det er bare ring du, så holder ja. Med kontakten. Okidoki, nei, men okay. Da sier jeg fra. Yes, du vet. Greit. Okay, ha det. Det blir koselig. Det blir veldig hyggelig. Så får vi se. Så får vi se hva vi gjør. Men nå må jeg fort meg redigere, fordi nå kommer snart kjæresten min tilbake fra guttetur, og da... Åh, jeg synes det er så vanskelig å jobbe når han er her, fordi jeg vil bare nusse på han hele tiden. Så jeg må kjappe meg. Oh my god, det kleineste skjedde ever. Jeg skal møte Ole Johannes og Inger og en jente til, og så visste jeg at Ole Johannes ikke hadde kommet på Egon enda, da vi skal spise. Så jeg skulle bare se etter to blondiner, og så går jeg inn på Egon, og så sier jeg sånn, ja, det er to jenter her jeg skal møte. Ja, jeg tror de er der borte, så jeg bare, hei, hei, og så ser jeg at det ikke er de, og jeg bare, oi, unnskyld, det var feil. Og jeg bare, nei, men de sa at de skulle sitte ved barn, sier jeg til han som skal hjelpe meg å finne de. Ja, kom de nettopp? Jeg bare, ja, for et minutt siden. Og så går jeg bak han, så ser jeg at det står Olivia på ryggen hans. Så jeg er ikke på Egon enda da. Åh, fy faen. Dette er borskettet, og dette er Stimons. Det er sånn bums med... Jul i Vinterland, del 2. Herregud, det var jul i Vinterland i går også. Ja, det er mindre folk her nå da, fordi nå er det vært søndag, og folk drar hjem. Og Churros Express! Den er ikke dum! Faen! Ok, er du klar? Da har vi det på film hvis vi dør, da. Å Gud, men han får tatt seg ut. Tenk lyner litt. Oh my god. Så jeg. Å Gud. Å Gud, Ole sitter rolig. Å Gud, det er meg. Nå er vi på toppen. Fire ungdommer i 20-årene datt ned. Nei! Altså, den superlimen, den holder, altså. Det er ikke gærent. Åh, jeg vet at døren egentlig er låst, men jeg må bare... Ja, den var låst. Er den igjen? Er den helt igjen? Sånn får jeg noen ganger. Nå har jeg laget meg kveldsmat. Så skal vi se, hva har klokken rukket og blitt? Klokken er 23:49. Jeg har laget meg eggbrosjur med kaviar, fordi det er veldig gøtt. Mitt andre måltid i dag. I morgen er det mandag.
ny start på en ny uke. Jeg tenkte jeg skulle svare på det her sånn DPS-skjema, eller hva det heter. Siden jeg skal på utredning 22. desember. Av alle dager. Rett før jul. Har de ledig da, så tar jeg den tida. Men jeg fikk jo enormt mange sider i det skjemaet som jeg skulle fylle ut, og jeg gruer meg så fælt. Fordi at hvem er som vet liksom akkurat hvordan jeg har det fra 1 til 10? Hele tida. De siste 3 månedene. Altså sånn. Ja. Men jeg tenkte i hvert fall at jeg skulle svare på det i morgen, og jeg tenkte at dere kanskje ville være med på det. Nå skal jeg se Kongsvika. Altså, jeg er så mektig lei av det kameraet her. Altså, jeg trenger et nytt kamera. Altså, jeg er så fucking dritt møkk. Faens dritt. Jeg bruker jo 100 år på å bare få fokus her, liksom. Uff, jeg begynte å få forstyrrelser på venstre øye. Jeg håper virkelig ikke det er noe farlig. Altså, jeg er så skittende negler av det. Jeg hadde tidenes Google-search her i sted. Netthinne, altså, at den skal falle av og sånn. Altså, jeg blir jo så redd. Det har vært i 2 dager. Ok, men vi ses igjen om et par dager. Så håper jeg at dere får en god natt søvn. Hvis dere ser videoene sent. Fordi jeg ser alltid YouTube-videoer sent på kvelden. Love you guys! Ta vare! Merry Christmas! I wish you a Merry Christmas!